mennesker. See, when God... No, let me take that back. Let me change this. Vi skal forandre det her. If God spoke audibly to you, Om Gud talte så du kunne høre det til deg, and told you directly og to sa do deg something, direkte og gjør noen ting, how would you respond? hvordan ville du da gi gjensvar på det? Most of our people don't do anything unless God calls them. De fleste av våre folk gjør ikke noen ting uten at Gud kaller dem. That's why most of our people don't do anything. Det er derfor de fleste av våre folk ikke gjør noen ting. Because they're waiting for De venter på the audible voice, denne hørbare stemmen, burning bush, brennende tornebusken, pillar of fire, cloud, some kind of direct leading. en ildstøtte eller en sky som på en måte skal lede dem. And if that doesn't happen, Og om det ikke skjer, we wait, så venter vi, and then we pray, og så ber vi, then we wait some more, og så venter vi litt grann til, then we pray some more. og så ber vi litt til. And then we usually spend a lifetime Og så vanligvis bruker vi hele vårt liv waiting, og venter, praying. ber. I was on a television show back in the States. Jeg var på et TV-program i Statene, I get to do a lot of Christian TV shows back there. og jeg må på veldig mange sånne TV-programmer der borte. They're always looking for unusual guests. Disse er alltid på leit etter uvanlige gjester, That would be me. og det passer bra for meg. And the host didn't know me. Og verten kjente meg ikke. And she said, well, tell us, Bill, how did God call you to New York? Og hun sa, fortell oss, Bill, hvordan kalte Gud deg til New York? And when I said God didn't call me, we had to go to a commercial break. Og når jeg sa Gud kalte meg ikke, så måtte vi få en reklamepause. Because she didn't know how to respond. For hun visste ikke hvordan hun skulle reagere på dette. Then, Og så, when I said God never called me into the ministry, når jeg sa Gud kalte meg aldri inn i tjeneste, that made it even worse. så gjorde det enda verre. So how can you have the largest Sunday school in America? Så hvordan kan du ha den største søndagsskole i Amerika? Never been called to that city. Du har aldri blitt kalt til den byen. Never even been called into the ministry. Du er ikke blitt kalt inn i tjeneste. And that bothers Pentecostal people when I say that. Og det plager pinsevenner når jeg sier sånn som det. That's why I say it. Det er derfor jeg sier det. And people can't quite figure out how it is that I've been able to do what I do. Folk klarer ikke helt å tenke ut hvordan jeg kan være i stand til å gjøre det som jeg gjør. It's really pretty simple. Og det er veldig enkelt, egentlig. You see, to me, For meg the need is the call. så er behovet kallet. If you see a need today, Om du ser et behov i dag, don't miss this. og ikke misse dette, And you can fill that need today. og du kan møte det behovet i dag, That's the call of God for you today. så er det Guds kall for ditt liv i dag. If you do what you know, you'll know what to do. Om du gjør det, så vet du hva du skal gjøre. Most of us have a hard time doing what we already know to do. Og de fleste av oss har vanskeligheter med å gjøre det vi allerede vet vi skal gjøre. So why would God want to tell you to do anything else when you can't do what you already know to do? Så hvorfor skal Gud da fortelle deg noe annet når du ikke gjør det som du vet du allerede skal gjøre? You understand? Skjønner du den? I've never heard the audible voice of God. Jeg har aldri hørt Guds stemme sånn hørbart på den måten. I wish I would. Jeg skulle ønske jeg hadde gjort det. I'm sure it would make my life easier. Jeg er sikker på det hadde gjort livet mitt mye lettere. But I haven't. Men jeg har ikke det. I think the folks that need the audible voice Jeg tror de folk som trenger denne hørbare stemmen, are usually just a little slow. de er bare litt sånn trege. So it takes that extra... Så det kreves det der lille ekstra. You understand? Du forstår. I don't mean no disrespect, but you know what I'm saying. Jeg mener ikke dette her i mangel på respekt, men du vet hva jeg sier. So if Så om, God, in the way that he speaks to you, på den måten som han taler til deg på, moved you in a totally different
direction of service? Beveger deg i en fullstendig annen retning av å tjene. Would you be open? Vil du være åpen? Would you really be open? Vil du virkelig være åpen? Or have you locked yourself into your own mind so long that you're really not open for anything? Eller har du låst deg inne i ditt eget lille sinn for så lenge at du ikke er åpen for noen ting annet? When Jesus appeared to the disciples for the first time in his resurrected body, Når Jesus viste seg for sine disipler for første gangen i sitt oppstandelseslegeme, do you remember what he said? husker du hva han sa da? Fear not. Frykt ikke. Why did he have to tell the disciples not to be afraid? Hvorfor måtte han si til disiplene at de ikke skulle være redd? He told them what he was going to do. Han sa hva han skulle gjøre. He told them when he was going to do it. Han sa når han skulle gjøre det. He told them how he was going to do it. Han sa det hvordan han skulle gjøre det. And then when he did it, Og når han gjorde det, they thought he was a ghost. så trodde de det var et spøkelse. It's not like anybody we know. Høres det ut som noen som vi kanskje kjenner? We don't get it, folks. We still don't get it. Fremdeles så får vi ikke tak på det. Then, 1 week later, when he appeared again, Og en uke senere når han viste seg igjen, he said, peace be still. så sa han fred, vær stille. Vær So med deg. what was the difference between the fear not and the peace be still? Og hva var da forskjellen av frykt ikke og fred vær med deg? When you are confronted with something for the first time, Når du blir konfrontert med noen ting for første gang, you really don't know how to respond, do you? så vet du ikke virkelig hvordan du skal gi gjensvar, gjør du vel? It's because nobody does. Det er fordi at ingen vet det. The people that should understand all this the most Og de folk som burde forstå dette mest, are usually the ones that understand it the least. er vanligvis de som forstår det minst. So what then does it take Så hva trengs da to go from where you are til å gå ifra der du er, to where God wants you to be? til der som Gud ønsker at du skal være? We're going to spend a little bit of time talking about that tonight. Og vi skal bruke litt tid i kveld og prate om akkurat de tingene. I want to thank all of you for responding to the sponsorship program. Og jeg vil takke alle sammen for at dere har gitt sånn gjensvar på det med å støtte et barn. For those of you that were not here this morning, For dere som ikke var her i dag på morgenen, the Sponsor a Child program that we still have some left on the table over there. så har vi et program der du kan støtte et barn, og det er fremdeles barn igjen til å bli støttet der ute. It is a way that you can get personally involved in the lives of the kids that we work with in New York City. Og det er en måte som du personlig kan bli involvert i de barna sitt liv som vi arbeider med i New York. It's a 200 crown a month commitment. Det er 200 kroner per måned. Last summer we had about 40 sponsors from all over the world take their sponsored kid from New York and take the kid with them on their family vacation. Og i sommer så hadde vi 40 ut av disse sponsorene som tog det barnet som de sponset med seg sammen med sin familie på ferie. If you ever thought about getting personally involved in a kid's life, I'll be around today, tomorrow, and I'll answer questions for you. Thanks. Og om du har lyst til å være med oss og støtte et barn, så vil vi være der ute i dag og i morgen, så du kan bli involvert. I was speaking at a Southern Baptist Bible conference. Jeg talte på en konferanse for sørstatsbaptister. This was down in Florida a couple years ago. Det her er i Florida for noen år siden. And I was back at the back table signing books after the service. Og jeg var på bokbordet etter møtet, og jeg holdt på å signere bøker. And one of the pastors that had been in my session came up to me and he said, I'd like to talk to you in private for a minute. Og en av de pastorene som var der kom ned til meg og han sa, jeg ønsker å tale med deg personlig etterpå. Now, when you just got done preaching Når du akkurat er ferdig med å forkynne, and somebody says they want to see you in private, og noen sier de ønsker å møte deg helt privat, alene, normally that means one of two things. vanligvis så betyr det en av to ting. Either they want to give you money Enten så vil de gi deg penger, or they're mad at you. eller så er de sint på deg. Nothing else. It's always either one of the two. Det er ingenting annet, det er alltid en ut av de to And tingene. usually with me, Og vanligvis med meg,
pretty understandable, isn't it? Så det ganske forståelig de fleste sint på meg. I was in a pretty good mood that night. Og jeg var i ganske bra humør den kvelden. Sometimes I deal with people pretty well, other times I don't. Noen ganger så tar jeg hånd om folk veldig bra, andre ganger så det ikke så bra. So I said, yeah, I'll talk to you. Så jeg sa, ok, jeg skal prate So med we deg. came back into the auditorium. Så vi kom tilbake i hovedsalen, Here's what he said. og her det som han sa, I want you to listen very closely to this. og lytta veldig nøye til dette. He said, I've watched you on television for years. Han sa, jeg har sett deg på TV i mange år. He said, I've watched all your videos, I've read all your books. Jeg har sett alle dine videoer, lest alle dine bøker. He said, but I want to ask you a question, but I don't want you to give me the right answer. Han sa, jeg vil stille deg et spørsmål, men jeg vil ikke du skal gi meg det rette svaret. That threw me, Og det der avtente noen ting i meg. because that sounded like something someone Pentecostal would say. For det der hørtes ut som en eller annen pinsevenn kunne ha sagt noe But sånt. he was Baptist. Men han var jo baptist, så. But you know what he was saying. Men du vet hva han sa? He didn't want the standard answer. Han vil ikke ha et standardsvar. We like to do that, don't we? Vi liker å gjøre det, gjør vi We ikke det? like to give, how can I say this without being unkind? Hvordan kan jeg få sagt det her You uten å understand være that, don't ufin? you? Du forstår, sant? We like to Regurgitate probably isn't the word to use here. We like to spit out throw out, repeat standard things that we have learned throughout our... Vi bare spyr opp og kommer med standardsvar som vi har lært. Standardformular. Sometimes, folks, it takes more than that. Og noen ganger, folkens, så trengs det litt mer enn det. Sometimes you just have to be there. Noen ganger så trenger du bare å være der. You don't have to say a thing. Du trenger ikke si et eneste ord. As a matter of fact, to say something Faktisk å si noen ting is almost worse in some situations than not saying anything. nesten verre i noen situasjoner enn å ikke si noen ting. I had a pastor friend of mine a couple of years ago. Jeg hadde en pastorvenn til meg for noen år siden. He had a nervous breakdown. Han hadde et nervøst sammenbrudd, He was in a mental institution in Kansas City. og han var på sinnssykehus i Kansas City. And once a year, Og en gang i året I would go sit with him for the day. så dro jeg på besøk til han, og jeg satt der hele dagen. I don't think he even knew I was there. He was just gone. His mind was gone. Og jeg tror ikke at han var klar over at jeg var der en gang, for hans sinn var bare, han var borte rett og slett. But once a year, Men en gang hvert år I would sit with him all day, så satt jeg med han hele dagen, and we would just look out the window together. og vi bare så ut av vinduet i sammen. Because sometimes people just need to do that, don't you? Og noen ganger så trenger mennesker bare å gjøre det. Yeah, I think so. Det tror jeg. And I was trying to understand what this pastor was asking me at this conference, and I don't really know if I understood right away. Og jeg prøvde å forstå hva denne pastoren hadde spurt meg om på denne konferansen, men jeg er ikke sikker på at jeg skjønte det umiddelbart. I said, you can ask me any question you want. I will not give you the standard answer. Og jeg sa til han, du kan stille meg hvilke spørsmål som du vil, men jeg vil ikke gi deg noe standardsvar. Here's the question. Og her er spørsmålet. I wrote it down in my Bible so I'd never forget it. Jeg har skrevet det ned i min bibel, så jeg aldri skal glemme det. he said, do you honestly Believe in your heart Han sa, tror du oppriktig talt i ditt hjerte that one person can make a difference in this thing we call Christianity? at en person kan gjøre forskjellen i denne saken som vi kaller kristenhet?